Jeg heter Kristoffer Lande, 22 år fra Trondheim. En av fem gründere bak startup-selskapet Gobi. Gobi er en app rett og slett som gjør det mulig for alle sammen i en gruppe å kommunisere sammen. Vi har jo startet vårt eget kontor og kollektiv der alle Gobi-ansatte bor og jobber. Det vi er mest stolt over å oppnå, det er de tallene vi ser i dag. Det er over 800 000 bilder som lastes ned hver dag. Og da har vi på en måte klart å sette et lite spor da, i hverdagen til ganske mange folk. Og jeg tror hvis alle sammen bare setter seg ned og ser på den ideen man har hatt lyst til å lage lenge, da, og bare setter av en måned eller to til å virkelig gjøre det, så kan man få mange av de svarene man trenger da, for å bare satse på det.